Velkommen. Vi skal i denne filmen se på hvordan vi kan bruke en geometrisk rekke til å løse et praktisk problem. Og i dette eksempelet så har vi en bedrift som må redusere sine CO2-utslipp. Utgangspunktet her er altså en bedrift som slipper ut 1000 tonn med CO2 per år. Og det er litt mye, og de får beskjed om å redusere disse utslippene til da maks 5000 tonn på 6 år. Og da ser vi at de utslippet her er for høyt. I løpet av 6 år så vil denne bedriften slippe ut 6000 tonn CO2, mens nå er det nye maksgrense av 5000 tonn. Måten de skal prøve å oppnå dette på, det er å ha en prosentvis reduksjon av utslippet. Så det betyr da at hvert år så skal de slippe da ut en skal utslippet reduseres med da en viss prosent. Og da er det naturlig å skrive opp formelen for prosentvis nedgang. Da har vi det vi kjenner som vekstfaktoren. Jeg skriver K her sånn, men vekst, det er egentlig vekstfaktoren. Grunnen til at jeg skriver K er at vi skal bruke den som kvotient i den geometriske rekka om litt. Men vekstfaktoren for prosentvis nedgang er da 1 minus prosentfaktoren, som er da den prosentvise nedgangen, tallet i prosent, delt på 100. Så setter vi opp et lite oversiktsbilde her for utslippet for denne bedriften. Og da ser vi at det første året så slipper bedriften ut 1000 tonn. Og med den modellen her da, så er det slik at vi skal redusere utslippet det andre året med en viss prosent. Så da har vi det opprinnelige utslippet ganget med K, som er da vekstfaktoren, den prosentvise nedgangen. Og det tredje året så skal jo utslippet reduseres enda mer. Og da har vi jo det opprinnelige utslippet, så ganger vi med vekstfaktoren. Og så må vi gange med vekstfaktoren en gang til, for da reduserer vi fjorårets utslipp med tilsvarende da prosentvis nedgang. Og slik fortsetter vi. Det fjerde året så har vi da 1000 tonn ganget med K opphøyd i tredje. Og det femte året så har vi 1000 tonn ganget med K opphøyd i fjerde. Og til slutt det sjette året 1000 tonn ganget med K opphøyd i femte. Da ser vi her at for hvert år som går, så reduseres da utslippet med en viss prosent. Vi kan bruke en geometrisk rekke for å uttrykke det her, og da kan vi jo først se på hva første leddet er, A1. Det er jo bare 1000 tonn. Og så vil jo K-en her, kvotienten, den vil jo da være 1 minus P delt på 100. Og det er jo den her prosenten her vi er interessert i å finne helt til slutt der. Så la oss først sette opp formelen for summen av de 6 første ledda, altså de 6 åra. Da vet vi at det maksimale utslippet de 6 første åra, det var 5000 tonn.
Og da kan vi jo bare sette inn i formelen for summen av en geometrisk rekke, for den er jo, jeg kan skrive opp med symbolet først, A1 ganget med K opphøyd i nte minus 1 delt på K minus 1, slik. Og hvis vi setter opp en gang til da, så har vi at 5000 er lik 1000 ganget med K opphøyd i sjette minus 1 delt på K minus 1, slik. Og dette her løser vi med hensyn på K. Kan vi enten gjøre med regning, eller vi kan bruke et digitalt hjelpemiddel, men hvis vi gjør det, så får vi at K, den har verdien 0,9265. Og da er vi et lite stykke nærmere til å løse P, som er det vi er ute etter her, fordi da kan vi bare sette inn verdien til K her, og da har vi at 0,9265 er lik 1 minus P delt på 100. Og hvis vi snur dette med hensyn på P og regner ut, så ser vi at den prosentvise nedgangen må da være på 7,35%. Og da har vi brukt en geometrisk rekke for å regne ut hvor mye bedriften må redusere utslippene sine med hvert år for å komme i mål med kravet da, til utslipp.